I denne videoen her skal jeg fortelle om AMA. Det er Kajabi sin kunstig intelligens chatbot. Den finner du mange steder, litt avhengig av hvor du er i Kajabi, men den er markert blå runding med stjerner i. Finner den her oppe. Nå, hvis du klikker på den, så kommer du rett inn i chatboten, og da kan du spørre om det meste, alt fra generelle spørsmål. La inn her, hva forskjell på en e-postsekvens og en e-postbroadcast, for eksempel. Tidligere, hvordan sette opp en nettkurs. Og dette her går også da på norsk. Ta et nytt eksempel. Hva en opt-in? Så tar det veldig kort tid før han klarer å svare på det spørsmålet. Her, en opt-in en tillatelse eller samtykke fra en person til å motta kommunikasjon fra deg via e-post, og så videre, så forteller han den. Og så kan jeg da, hvordan sette opp en opt-in? Så kan du bare følge med videre. Den her fantastisk. Tidligere har jeg laget en video om AI Creator Hub, som inne i Kajabi. Så denne her en tillegg her får du rett og slett en oppskrift på hvordan du setter en opt-in. Hvor det du går inn? Ja, du går til marketing, gå til forms, velg opt-in, og så videre. Så den her jo fantastisk. Jeg har jo Kajabi flotte hjelpesider. Jeg legger vel link til denne AMA-hjelpesiden. Her står det litt mer, og ikke minst så det da hvordan du bør skrive gode prompter til AMA, sånn at du får best mulig svar. Det også en AI Prompt Playbook du kan laste ned med veldig god informasjon og hjelp til, for eksempel her da, social media content, så kommer den opp med en del gode, konkrete forslag på hva du bør tenke på, hva du bør skrive, sånn at du får gode svar fra AMA. Anbefaler å teste ut denne her, eller generelt bruke AI, i hvert fall til inspirasjon hvis du står fast. Kunstig intelligens, kommet for å bli. Og det veldig flott å se at Kajabi integrerer kunstig intelligens i plattformen sin. Om du lurer på mer relatert til Kajabi, så kan du gå inn på kajabihjelp.no. Der finner du masse ressurser. Du har også mulighet til å booke en gratis bli kjent samtale med meg, uavhengig om du har Kajabi fra før eller ikke. Det kan hende at jeg kan hjelpe deg med noe. Hvis du ikke har Kajabi fra før, så kan du klikke her, prøv Kajabi gratis 30 dager. Da får du prøvd plattformen en hel måned.